virker som du er død, så jeg tror ikke det er normalt at man skal gjøre sånn her. Oi, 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 wow, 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 wow! Jesus Christ! Hallo alle sammen og velkommen, og i dag skal vi spille litt Goat Simulator, ja, geitesimulator. Det er det dummeste jeg har hørt, jeg vet det. Så ja, vi skal spille geitesimulator! Ja, hvis dere ikke vet hva det spillet her er, så er det en geitesimulator. Det handler om å være en geit, og... Det er en A Day in My Life geit edition. Så her er Susie, med gode gamle Susie. Så ja, det her handler om å være en geit og drepe folk. Headbutte. Og spillet er så bra. Grafikken er amazing. Oi, venner litt. Weather. Ok, weather is okay. Find some money to buy some hats. Jeg vil ha en hatt. Kan jeg få en hatt? Gi meg en hatt. Så du ser den PC-en her? Nå er det ikke mye å få kjøpt her lenger. Ok, Steve, hva er det du gjør her? Er det til hus? Vent nå litt. Oh, yeah. Skate 3, det er jo. Oi, Steve igjen. Let's grind it. Ok. Vi kan faktisk stå på skateboard. Hva skjer nå? Wow! Oh, backflips! Jesus Christ! Jeg prøver i hvert fall ikke det igjen. Her borte er det en eller annen sånn der skate-ting-ting. Her skulle jeg hatt... Åh, jeg kan stå på sykkel opp. Åh nei, jeg kan ikke svinge engang. Åh, jeg kan det. Men ikke veldig bra. Sving da først. Jesus! Kan du ikke noen sykle? Eller kanskje det er sånn her? Yeah! La oss hoppe. Den er geitesikker! Den er geitesikker! Den her ser ut som den kan eksplodere. Jep! Alright, hva er inni her? Vi må finne ut litt av mappet. What's inside? Do not lick. Air licking. Gain grappling hook tongue. Grappling hook? Vent nå litt. Hva? Grappling hook? Vent nå litt. F. Oi, det er så motion det. Oh my god. Grappling hook tongue. Oh. Wow! Jesus Christ! Jeg har en veldig kul tunge. Den kan brukes som en grappling hook. Wow! Åh, jeg er søt. Jeg har en dritlang tunge og greier. Der borte er det en klubb, da. Let's go. Spider-Man. Perfect landing. Hei! Gets you up and running. Metric. Halla! Jeg stiller sykkelen. Man kan ikke engang sykle. Hvem geit kan ikke sykle, liksom? Dette går ikke bra. Så dette skjedde, da. Jeg hoppet. Jesus. Å nei, ikke land på den, da. Herregud! Har du sett opp i vannet her, eller alt jeg har ødelagt bare? Herre min hatt! Ok, hva skjer baki her da? Headbutt metal bar, det er et eller annet her. Det er et eller annet. Hva er dette for noe? Trofé? Gi meg det. Wish to start a race? Nei. Jeg vil ikke starte noen race. Yeah! Ok, kan jeg kjøre bil? Nei. Men se, jeg kan komme opp hit da. Det er det. Spider-Man, nei. Oh god.
god. Ok, la oss prøve å komme oss opp. Nei, au! Heisen burde komme straks. How mercy, Steve. Bye. Oh, yeah. Vi er inne. Vi skal på tur. Yeah. Jeg bare holder meg på med grappling hook tunga mi. Hvor er denne her? Hva skjer? Der er den. Åh, jeg glemmer at jeg setter meg på. Ok. Å nei, stikk! Å nei! Her skulle jeg liksom... Oh jeez! Nei, nei, nei! Du, Susie! Jeg prøver å redde deg! Hun brenner! Og du bare går som normalt? Ok, kjøl deg ned. Når du faktisk skal stoppe å brenne, så kommer du i vannet. Livredder, goat. Geir. Geiten, gus. GG. Ja, da blir geiten, gus. Fra nå så er jeg geiten, gus. Men vi må redde henne da. Kom an! Go! Nei. Ja, hun sover sikkert bare, ikke sant? Hun sikkert bare slapper av. Det er ikke noe feil med Susie. Alright, her har vi en sånn her vi kan sitte på. Nei, nei, nei! Goat Rider, hva? Hva er dette for noe? Nei, men, nei, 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 kom deg av, Steve! Vel, da får vi drukne da. Lever du faktisk? Eller er du død? Det ser virkelig ut som du er død, så jeg tror ikke det er normalt at man skal gjøre sånn her. Oi, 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 wow, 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 wow! Jesus Christ! Hæ? Å, herregud! Wow, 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 wow! Hva, hva? Hva skjer? Å, herregud! Å, nei! Å! Nei, nei, nei! Sitter han ikke på meg? Han sitter fast i tunga mi. Å, nei. Du vil flyr. Å, mageplaske! Å, fyttegrisen. Å! Herregud! La meg heller komme på denne, ass. Her er det ikke så tørt. Eller her er det ikke så vått, mener jeg. Å, herregud! Det spillet her funker ikke. Å, herre... Nei, ikke nå igjen, da. Er det mulig? Ha det, gutter. Å, herre... Hvor høyt... Tror ikke det der er meningen som skal skje, altså. Nei, nå må jeg slippe. Herregud, det er støkt. Tok jeg screenshot nå? Ja. Bra screenshot. Det blir thumbnailen for i dag. Au, ok, nå er vi ferdige her. Nå kan vi bare bli helt normalt. Ok, jeg tror jeg skal si ha det for i... Han falt av, endelig.
Jeg tror vi skal si ha det for i dag, ja. Det der var crazy. Kanskje den mest crazy episoden jeg har gjort. Ja, det er 100% det. Det tror jeg er 100% sikkert det. Så ja. Åh, det er sexy. Veldig. Jeg må bare gjøre det. Ja, så tusen takk for at du så på videoen. Vi ses neste episode. Bye bye. Peace.